Jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Jeg er jo ikke noe stor predikant eller noe sånt, men jeg bare kjenner det at jeg kan få lov å være et enkelt vittne for Jesus. Amen. Jeg kan få lov å fortelle hva Jesus har gjort i mitt liv, og det opplever jeg som veldig stort. Og som Mai sier, vi blir veldig ydmyke når vi tenker oss tilbake. Vi merker liksom ikke sånn hver eneste dag, mange ganger så står den oppe i ting, men når den ser seg bakover, altså, så kjenner vi oss at Gud er stor, altså. Gud er stor, og vi kjenner det at Gud bruker akkurat hvem han vil. Og vi blir jo litt satt ut da når Gud velger seg ut det som absolutt ingentingen er, til å være hans medarbeidere på denne jorda her. Og vi kjenner oss så svake og så skrøpelige oss selv. Men når vi kjenner at vi har Jesus med, så får vi en sånn en djervhet og en sånn autoritet og en trygghet og et eller annet som bare er godt å dele med seg, altså. Hva Jesus har gjort for oss. Og det kjenner vi jo på alle sammen når vi har fått lov å ta imot Jesus og bygge livet vårt på han som er virkelig klippen, altså, som er det fasteste av det faste, ikke sant? Den absolutte sannheten, altså. Så er det noe sterkt. Det blir noe sterkt der. Det blir noe sterkt der som det er nesten vanskelig å sette ord på. Og vi opplever veldig at han er med, da. Vi opplever veldig at han er med, at vi opplever faktisk, jeg må si det, jeg opplever at Gud har plassert oss der oppe hos dere på Mjøløst. Og jeg opplever det at vi både er veldig trygge på den rollen vi har fått, og samtidig aner vi ikke så mye om hva det innebærer, og det er en veldig sånn spesiell situasjon å være i. Vi kjenner bare at det er bare godt, liksom. Og ikke sant? Og dermed så er det bare Jesus som kan få det til. Det er bare Jesus. Men det jeg tenkte på, det er det at det handler om, det er å bare gripe Jesus, da. Satse på Jesus. Det er ingenting som er umulig for han. Det er ingenting som er umulig for han. Han er selve løsemakta. Han er selve løsemakta. Han er løsningen. Han er løsningen på alle problemer, tror jeg, i livet, altså. Vi hørte jo sterkt vitnesbyrd her fra denne unge dama, og vi så det jo med egne øyne. At hun var helt skakk, den jenta, og gikk fram til forbønn, og plutselig så sto hun der og dansa. Og jeg kjente at jeg ble utrolig takknemlig til Gud. Hun bare strakk armene i været og sa, jeg er frisk. Det er bare så sterkt. Så kjenner du litt, du blir litt prøvd også, da. Tenker jeg, ja, det er det liksom. Men Gud er stor, altså. Gud er stor, og Gud gjør det umulige mulig. Halleluja. Jeg tenkte jeg skulle prøve også å lese. Jeg fikk noe veldig fint her, skjønner du, jeg delte litt her i påska også, men jeg har bare lyst til å lese det stykket, altså, i Jesu navn. Dere skal få lov å få det stykket. Jeg skal lese det for dere. Der står det om fire fiskere som kalles til disipler. Vi må bare ha noen vers av Jesus her og henge det på i Jesu navn.
Der står det fra Lukas 5 og i vers 1. Der står det at så skjedde det at folket trengte seg sammen om ham for å høre Guds ord. Og det er jo det vi gjør nå da. Det er så mange her som trenger seg på for å høre Guds ord. Og for å høre hvem Jesus er og hva Jesus gjør. Så står det at han sto ved Genesarets sjøen. Da så han to båter som lå ved stranden. Fiskerne var gått ut av dem. De holdt på å skylle garna. Han gikk da ombord i en av båtene som tilhørte Simon og ba ham legge litt ut fra land. Og han satte seg og lærte folket fra båten. Da han sluttet å tale, sa han til Simon, legg ut på dypet og kast garnene til fangst. Bare det ordet er jo et fantastisk ord. Legg ut på dypet og kast garnene til fangst. Vi kjenner det at det å vandre med Jesus, da, det gir noen utfordringer innimellom. Og innimellom så må du ta skritt lenger uti enn det du kanskje opplever som veldig safe og kult og ålreit og sånn. Men allikevel, noen går med Jesus og noen tør å ta det skrittet da, så blir han puffa litt uti. Og han bærer deg gjennom. Og så blir du bare så velsignet etterpå. Vi kjenner det bare er så godt å ta et ekstra skritt sammen med Jesus. For vi blir prøvd litt. Vi blir prøvd litt randet. Og er du villig til å ta det, bare det lille skrittet her? Ikke sant? Bare ha Jesus med hele veien. Dere, jeg kjenner at jeg bare får lov å ha Jesus med hele veien. Om jeg så skal på et offentlig kontor, eller om jeg går i butikken, så kjenner jeg gjør alt jeg gjør for Jesus, altså. Jesus har ført meg inn på en sånn vei å gå, at han sier at jeg skal være med deg hele veien. Du slipper å gå alene. Og det er veldig godt. Det er veldig godt. Så jeg prøver å få til å liksom ha Jesus med meg hele veien. Hvis jeg møter en dame i døra, så kan han få lov å gå foran. Hvis jeg møter en mann, så kan han få gå foran også. Det gjør ikke noe. Jeg kan få lov å være et vitnesbyrd for Jesus. Det å vise kjærlighet til mennesker rundt meg. Kanskje til og med i trafikken. I stedet for å være der, så kan jeg få lov å si, ok, velkommen. Det er bare så godt. Det er bare så godt å bare kjenne at Jesus gir meg tålmodighet, altså. Husker det var en gutt som lagde en veldig flott sang på Østerbo. Jeg refererte det ned i trappa her. Jeg gikk opp sammen med en mann her nede i sted, som... Gikk vi bak en dame som sitter her, som brukte god tid i trappa. Så sier jeg til han, ja, men nøkkerne... Hvordan er det, Mai? Nøkkerne er finne, og klokka er kasta. Kasta bort alt som hasta. Det førte meg bare mot sorg og smerte. Nå går jeg på vei med Jesus i mitt hjerte. Det var en gutt som heter Tom som lagde den når vi var på Østerbo, og den synes jeg bare er så herlig, den sangen. Den er et nydelig vitnesbyrd. Men vi har egentlig så god tid, ja. Amen. Så kanskje han kommer tilbake? Amen. Jeg har ikke sett den på 18 år. 17 i hvert fall. Så det hadde vært spennende å hilse på han igjen. Men legg ut på dypet og kast garna til fangst. Simon svarte og sa til ham, mester, vi har strevd hele natta og ikke fått noe. Men på ditt ord vil vi kaste ut garna. De gjorde det, og de fanget så mye fisk at garna holdt på å sprenges. De gjorde det som mesteren sa. De fikk så mye fisk at garnet holdt på å sprenges.
De vinket da til lagsbrødrene i den andre båten at de skulle komme og ta i med dem. De kom og de fylte begge båtene slik at de holdt på å synke. Da skjedde det noe med Peter, vet du. Da skjedde det noe med Peter, og jeg tenker det at Peter forsto noe der og da. Han forsto at han hadde med noe å gjøre som var større enn han selv. Han forsto at han hadde med en å gjøre som hadde større kontroll, som hadde mer oversikt enn det han hadde selv. Han skjønte det at Jesus styrte fiskene i havet. Og da brast det for Peter. Da brast det for Peter. Men da Simon Peter så dette, falt han ned for Jesu knær og sa, Herre, gå fra meg, for jeg er en syndig mann. Og jeg bare kjenner det at kanskje noen ganger så har vi behov for å være litt der. Noen ganger så har vi behov for å være litt der, for å kjenne litt på at ja vel, kanskje det er akkurat dit vi trenger å komme noen ganger. For å møte mesteren. For i møte med mesteren, det er der vi blir formet og dannet som mennesker. Hæ? I møte med Jesus Kristus, i møte med mesteren, i møte med han som kan ha oss på dreieskiva. Både 1, 2 og 100 ganger. Stadig vekk så får vi lov å bøye oss litt for mesteren. Og hva er det han egentlig har lyst til å gjøre med oss? Han har lyst til å løse oss fra lenkene våre. Han har lyst til å løse oss fra lenkene våre. Små og store lenker som vi har i livet våre. Og fylle oss med fred og kjærlighet fra himmelen. Det er det eneste målet han har med oss. Det er at vi skal få fred og kjærlighet fra himmelen. Halleluja. Han er full av nåde og kjærlighet. Jeg bare tenkte på det at så mange karakterer som Jesus velger seg ut da. Så mange som trenger nåde fra himmelen. Ikke sant? Det er jo de sårede og sønderknuste hjerter han er nær. Det er dem han kaller på. Dem som har vært langt ned, dem som har det vondt og vanskelig, dem som er syke, dem som er plaga. Ikke sant? Det er oss han har kalt på. Det er oss han åpner hjertene til og drar inn til seg. Det er oss han vil godt. Det er oss han vil helbrede og hele og gjøre at det hele mennesket sammen med han. Jeg hørte en gang han snakket om smelteverket i Mo-i-Rana. Han hadde jobbet på smelteverket i Mo-i-Rana. Jeg møtte han på evangeliesenteret. Og så sier han det at det her er her, det er akkurat som smelteverket i Mo-i-Rana. Det er alle de karakterene og ubrukelige og vanskelighetene. Det er liksom akkurat som det går opp i en smeltedigel, så blir det bare kokt i Guds kjærlighet liksom. Og så blir det, når det får kokt lenge nok, så blir det verdens sterkeste stål. Og oppi der så er det bare skrap, ikke sant? Gammelt skrapjern og rust og dritt og møkk går oppi der. Så det får kokt lenge nok, så blir det helt foredlet. Ordentlig foredlet. Kanskje det er 1000 grader eller noe der, jeg vet ikke. Men det koker ut, og så slagger det, bare går, ja, sånn renna går det, ikke sant, og blir tatt til siden. Så blir det helt blankt og sterkt. Og så blir det det sterkeste stålet som finnes. Og så sier det her et sånt bilde på Jesus. Hvordan han gjør med oss. Når vi kommer til han, så klarer han å omdanne oss og omforme oss og bruke oss til akkurat det han vil. Det er veldig godt å få lov å være sammen med Jesus. Og så slipper vi å opphøye oss selv at jeg får til det, eller jeg får til det.
Nei, jeg for min del, jeg får ikke til noen ting. Jeg kan love dere, jeg helt ubrukelig. Uten Jesus, så ville ikke noen hatt meg her. Uten Jesus hadde ikke jeg kunnet stå på mine bein. Og jeg hadde antageligvis, eller jeg kan si helt sikkert, ikke levd i det hele tatt. Det er bare Jesus. Så vi kan få lov å bare gi livet våre til Jesus. Bare be om at Jesus skal åpne hjertene våre, og så bare la oss få lov å legge oss på han, altså. Bare legge oss på han. Han er verdensmester i å velsigne og salve og sette i stand. Og han gir så mye drømmer og så mye håp og så mye muligheter. Og jeg ser bare store muligheter som vi skal få lov å oppleve sammen her sånn i det som vi er satt i. Jeg må få lov å si det. Jeg må få lov å si det fordi at jeg kjenner at det er sånn det er. Jeg kjenner at Jesus, han jobber med oss alle sammen. Men han føyer oss sammen ved den hellige ånd. Og jeg tror vi er litt i den smeltedigeren vi sammen. Og så når vi blir blanke nok, og når vi blir sterke nok, så har vi ikke så mye sånn ubehag ved oss heller. Da kan vi få lov å liksom trekke litt i den samme retningen, trekke mot himmelen, trekke mot det gode. Og så blir vi som trekkpapir på de som er rundt oss. Så blir vi som trekkpapir som de som er rundt oss. Så skal vi få oppleve at det kommer en ordentlig stim, altså. Det er ikke bare den ene store fisken. Det er bare til å begynne med det. Og så kommer den. Jeg har tro for det, at vi skal få være med på en bevegelse her i Vestfold. Amen. Som skal trekke folk ut av garna, altså. De sitter i. Ja, jeg mener det. Jeg kjenner det i min ånd. Hvis vi er villige til å gå, dere, så kommer Jesus til å føre oss sammen og sammenføye oss og sammensmelte oss og gi oss de karakterene vi trenger til, sånn at vi skal få lov å være vitner, altså. Og jeg kjenner at vi skal ikke behøve å frykte for umuligheter eller vanskeligheter og sånn. Nei, Gud har alle velsignelsene klare. Det står det at han skal fullføre alle våre planer, står det, når vi holder oss til han. Alle våre drømmer, alle våre tanker, det skal kunne fullføre oss i Jesu navn. Og det er han som skal gjøre det. Det er ikke noe vi skal streve etter. Det er noe Jesus har sagt i sitt ord. Så det eneste vi har å gjøre, det er å lære oss å se hvem han er. Få lov å se korset. Få lov å gå til korset. Få lov å korsfeste seg. Få lov å slutte å krige. Få lov å bare ta imot kjærlighet fra Jesus. Og la det smelte inn i oss. Og bli fri. Amen. Så skal vi få oppleve store ting sammen, dere. Det kjenner jeg bare på. Da Simon Peter så dette, falt han ned for Jesu knær og sa, Herre, gå fra meg, for jeg er en syndig mann. Og det er ikke så vanskelig å tenke seg. Men det som skjedde etter det da står det at det forretsel kom over ham og alle dem som var sammen med ham over fiskefangsten de hadde fått. Likedan var det med Zebedeus-sønnene Jakob og Johannes som var i lag med Simon. Men Jesus sa til Simon, frykt ikke, fra nå av skal du fange mennesker. De forlot da båtene til lands, og de forlot alt og fulgte ham. Og jeg bare ser for meg den situasjonen der, disse gutta, disse fiskere. Jeg har vært litt oppe i Nord-Norge og sett på disse fiskebryggene og fiskebåtene og det. Og det er sikkert noen her som har opplevd det samme, ikke sant? Det er tøffe, staute karer som vet hva de driver med også. Tenk på han, faren til Simon Peter, han hadde jo masse folk i arbeidsgreier, det står jo et av evangeliene. Og de satt der og holdt på med garn og båter og alt sammen, og det var jo en hel haug med mennesker som jobbet der. Og kanskje de til og med
altså når du har masse arbeidsfolk, så har du jo liksom saker og ting i orden, og det er jo sikkert ikke sånn at det er bare å reise herfra alt og ikke vite hvor man går hen. Men når de skjønte hva som skjedde, og de skjønte hvem de var sammen med, så slapp de alt. De slapp alt de hadde og følte etter Jesus. De slapp det de hadde og følte etter Jesus. For å fange mennesker, sa Jesus. Jeg skal gjøre dere til menneskefiskere. Det er tøft. Det synes jeg er veldig tøft. Og dere, vi skal få lov å være sånne som skal få lov å fange mennesker. Få lov å ta med oss mennesker. Få lov å vinne mennesker for Gud. Vinne mennesker for Jesus. Være med å løse de bundne. Sette fanger fri. Være med å legge hendene på folk. Kunne be for syke. Hjelpe hverandre. Trøste hverandre. Vise kjærlighet. Og dele det som man har fått selv. Fått oppleve. Det å få komme ut av fangehølet. Og komme inn i et helt annet liv. Med en helt annen mening. Halleluja. Så vi har en fantastisk Jesus. Vi har en fantastisk Jesus. De rodde båtene til land, så de forlot alt og fulgte ham. Jeg synes det er en herlig setning. Jeg tror jeg har lest den 1000 ganger. Og den gir mening hele tiden. Det gir mening hele tiden. Kanskje det er noe du sitter fast i som er kanskje så enkelt. Kanskje det er veldig vanskelig. Men hvis den tar et skritt sammen med Jesus, så kan den få oppleve å bli fri. Den kan få oppleve å bli fri. Han blir bare veldig velsignet. En kjenne bare velsignet. Han kommer med en gang, Jesus. Når vi tar et skritt etter han, så kommer han med en gang. Han er ikke sein om å gi bønnesvar. Hvis vi går i den retningen vi skal. Nå er det sånn at det er mange ting vi ber om og ønsker oss rundt omkring. Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om det personlige bønnesvaret for å bli løst fra sin egen lenke. Ikke sant? Sin egen lenke. Går han å gå sin egen lenke i møte, bøye seg ned og rope til Jesus, så møter han oss der og da i Jesu navn. Så halleluja. Gud er bare god. Når det gjelder den andre tingen, jeg kan si et par minutter til. For jeg tenkte på den svigermora til Jesus. Før vi går litt inn i ettermøtet her og kanskje skal be litt for og med hverandre og sånn. Til Peter. Unnskyld. Takk skal du ha. Jeg mente svigermora til Peter, vet du, dere kan det jo. Halleluja. Hun lå til sengs og hadde feber. Men når Jesus rørte ved hennes hånd, dere, når Jesus rørte ved hennes hånd, da sto det, da forlot feberen henne, og hun sto opp og tjente ham. Det var ikke bare det at hun ble frisk, vet du, når Jesus rørte ved henne. Men hun sto opp og tjente ham. Hele situasjonen ble snudd på huet. Og la oss bare gå inn i ettermøtet her og la oss bare bli betjent av Jesus og kjenne det at vi bare vier livet vårt inn til Jesus. Hoppe opp i smeltedigeren altså. La oss lutre. La oss rense. La oss komme oss videre, dere. Inn i det livet. Sånn at vi kan få lov å skinne for Jesus. Og bli sterke sammen med han.
I Jesu navn. Vi sier det sånn, i Jesu navn. Amen. Amen.